Se for deg kreftpasienten Tilde. Etter operasjon og strålebehandling ville hun vanligvis ha gått igjennom samme kjemoterapi som mange andre med samme sykdom. Noen medisiner ville hatt effekt på sykdommen, men noen kunne også resultert i overbehandling, blitt gitt på feil tidspunkt, eller vært for lite treffsikre. Men nå skal Tilde få persontilpasset medisin. Det innebærer å kartlegge hennes og kreftcellenes genetiske profil, og identifisere viktige miljø- og livsstilsfaktorer. Legene kan så skreddersy en mer treffsikker behandling til Tildes biologi. Målet er nemlig å gi rett medisin til rett person til rett tid. Det blir i tillegg enklere for legene å forutse hvordan behandlingen vil virke på Tilde. Med informasjonen fra en genetisk profil har vi også muligheten til å avdekke sykdommer som hver enkelt er disponert for, gi persontilpasset forebygging, forutsi selve sykdomsforløpet, forhindre overbehandling og redusere bivirkninger. Persontilpasset medisin gir ikke bare store fordeler for pasienter, men også for samfunnet, som sparer på at kreftpasienter blir friske og arbeidsdyktige. Spørsmålet er bare, hvordan kan dette gjøres tilgjengelig for alle? Velkommen til dette årlige møtet om Connect. Jeg har bare sånne små hjelpere som skal rigge litt her mens jeg begynner å prate. Vi har mye som skal skje den neste timen. Connect, unikt trepartssamarbeid mellom forvaltningen, sykehusene og industrien, hvor målet er å implementere persontilpasset kreftmedisin raskere i Norge i dag. Fantastisk. Det står mer enn 30 partnere bak Connect. Og Oslo Cancer Cluster står for koordineringen. Nå hører jeg meg selv litt igjen, sånn som jeg sleit med i dag morges også. Første fasen i Connect handlet om tre ting. Sette samarbeidet mellom aktørene, identifisere de nødvendige tiltakene og starte å implementere tiltakene. Og alt da for å få altså implementert, altså kan man bruke persontilpasset medisin for kreftpasienter. Og jeg skal ikke gå inn på alt hva de har fått til, men kan egentlig bare oppsummere med at i Nature Medicine, altså et av de mest anerkjente vitenskapelige tidsskriftene i hele verden, så var det 116 medforfattere fra Connect Norge som fikk en paper, altså et vitenskapelig artikkel inn, med titlen «A National Precision Cancer Medicine Implementation Initiative for Norway». Og det har vakt stor internasjonal anerkjennelse at vi i Norge har klart å innføre en nasjonal infrastruktur for avansert molekylær diagnostikk som en del av den nasjonale helsetjenesten. Connect har gått over en ny fase, en ny strategi. De har lagt seg veldig tett på den persontilpasset strategien fra regjeringen, som ble lansert i januar i år, som vi skal få høre mer om. Det er en ekstremt ambisiøs strategi, som ikke bare omhandler spesialisthelsetjenesten, men også primær- og kommunehelsetjenesten. Den skal også være nasjonal, og den handler om at uansett hvor du bor i landet, hvem du er, så skal du også få persontilpasset medisin. Og uavhengig av sykdom, ikke bare kreft selvfølgelig. Det er ikke bare bare. Så vi skal også snakke litt om hvordan det der skal skje. Du flirer nå, Truls, men det, det er ikke noe lett oppgave der, men det er et nydelig, ambisiøst mål. Samtidig i januar, sånn denne strategien ble lagt frem, så kommer jo også helsepersonellkommisjonen, og den tror jeg har blitt pratet om på utallige møter her nede, så trenger ikke dra noe oppsummering av den, men den sier jo det at i helsetjenesten nå så er det mindre ressurser, det er mer krevende, det går på personell, det går på hva man bruker av budsjetter, vi må jobbe smartere med å ta i bruk nye løsninger, vi må jobbe sammen og fordele mellom hvordan man skal gjøre det. Så det er egentlig de to tingene vi skal snakke om i dag. Persontilpasset medisin, den ressurskrisen, de utfordringene vi har fremover. Og da har du tittelen på møtet da. Kan persontilpasset medisin bidra til å løse ressurskrisen i helsevesen? Veldig spennende program foran oss. Aller først skal vi få høre fra statssekretær Truls Vassvik i Helse- og omsorgsdepartementet, som jeg går ut fra skal snakke om strategien for persontilpasset medisin.
det, og takk for invitasjon. Og det sto opprinnelig, fikk jeg beskjed om at jeg skulle prate i 10 minutter, så tenker jeg at det betydelig flere folk som smartere enn meg her, så det ikke noe poeng at jeg skal bruke tida på det, så det bra. Veldig spennende tema, veldig glad for å høre, jeg vet hva jeg skal si etterpå, bare si, jeg var veldig glad for å høre at det også oppfattes ambitiøst, for det målet, og så det ikke enkelt, men hadde vært enkelt, så hadde ikke dere sagt ambitiøst. Og det vel greia. Men persontilpasset medisin gir jo store muligheter for bedre helse og mestring gjennom hele livet, og regjeringens visjon at persontilpasset medisin skal være en integrert del av helsetjenesten. Så må vi sørge for at tjenestene utvikles i en retning som sikrer at gevinstene hentas ut fullt ut, både for den enkelte, det jo ganske lett å sette to streker under for den enkelte, men også for samfunnet som helhet. Det ikke alltid like lett, det kommer litt an på hva man prioriterer. Som sagt, statsråd Kjerkol la frem i januar regjeringens strategi for persontilpasset medisin. Det 3 målområder med tilhørende tiltak. Punkt 1 likeverdig tilgang til persontilpasset medisin, hvor pasientbehandling, systematisk kunnskapsbygging og forskning integrert. Punkt 2, en helsetjeneste som har relevant kompetanse til å møte individets behov knyttet til persontilpasset forebygging, diagnostikk, behandling og oppfølging. Og punkt 3, effektiv og sikker bruk, analyse, deling og lagring av storskala helsedata. Sist nevnte så jo vi veldig langt fremme i Norge på helsedata, men vi nødt til å klare å bruke de dataene vi har på en best mulig måte, og der jeg sikker på at dere også har gode innspill til hvordan vi kan gjøre det. Men på alle områdene her så trenger vi et godt og konstruktivt samarbeid mellom det offentlige, mellom næringslivet, akademia, og jeg synes jo Connect et veldig godt eksempel på det. Det jo noe av gleden med å være på Arendalsuka. Tone og meg springer fra debatt til debatt, men jeg føler at det blir litt smartere for hver debatt. Og ikke minst så det mange av dere jeg kan prate med resten av året. For det jo på en måte det som gjør at Arendalsuka spennende. Jeg tror vi klarer ikke alltid å huske hva vi har sagt i alle møtene, siden vi har Tone 20 på 3 dager, og jeg har 12 på 2 dager. Ja, 21 faktisk, ja. Men det at dere vet hvem vi og at vi vet hvem dere og at vi klarer å prate sammen ellers i året, det en veldig stor verdi i å være her, og dere skal vite at våre telefoner og dører åpne. Så må vi jo samhandle om kompetanseutviklingen, forskning, utvikling av nye prismodeller, som vi var litt inne på før i dag også, og hvordan vi får dokumentasjon med små pasientgrupper og engangsbehandlinger med usikker langtidsvirkning. Jeg jo min første oppgave som statssekretær var jo da på DM Arena, særlig knyttet til dette med usikkerhet. Og det et veldig spennende felt som heldigvis ligger på fagfolka sitt bord langt på vei, og ikke vårt. Vi startet jo opp et nytt arbeid nå med prioriteringsmelding, der persontilpasset medisin blir et viktig tema. I den nye ferske strategien til nye metoder så tilpassning for persontilpasset medisin et eget tema. Og her trekker oss også blant annet koordinert innføring av test og legemiddel og real world data, som det heter utlandsk, fram. Så jo, som jeg sagt, riktig bruk av fagfolka avgjørende for å løse ressursutfordringene. Det må vi, da må vi se på oppgavedeling, vi må se på utdanning, kompetanseutvikling, riktig prioritering og bruk av teknologi som også kan avlaste helsepersonellet. Jeg kan vel si som i filmen, rett medisin til rett person til rett tid. Det må vi samarbeide om, men regjeringen har i hvert fall høye ambisjoner om det. Takk. Nå skal du være med i debatten senere også, men før det så skal vi ha 2 panelsamtaler. Den ene starter vi med litt mer overordnet, og så den neste skal vi grave oss litt dypere ned i materien. Den første panelsamtalen skal vi se på ressursutfordringene i helsetjenesten, og rett og slett hvordan man kan bruke persontilpasset medisin inn for å løse det. Og da det veldig hyggelig å introdusere 3 særs kompetente mennesker. Erik Magnus Sæther fra Oslo Economics, samfunnsøkonom. Bare kom opp du, mens vi, ellers så går det så mye tid på sånn stå og vente og sånn. Caroline Knudsen, seniorrådgiver i LMI. Og Live Fagreng, spesialrådgiver ved Oslo Universitets sykehus. Og da vil jeg begynne med deg, Live, som da jobber på det største universitetssykehuset, største sykehuset i Norge, og jobber i helsetjenesten. Altså, hva ressurskrisen hos dere og alle de andre sykehusene og helsetjenesten i Norge i dag, og hva skjer om 5-10 år hvis man ikke gjør noe? Ja, altså, kort fortalt da, så det jo slik at vi har begrenset med tid og begrenset med penger i helsevesenet. Så vi må prioritere hvordan vi bruker de ressursene vi har tilgjengelig
må prioritere i dag, og den prioriteringen blir hardere i tiden fremover. Rett og slett. Rett og slett, ja. Og Erik, dere har jo levert masse underlagsanalyser, blant annet til helsepersonellkommisjonen, men også innenfor helsenæring og mye her. Altså, hva sier dataene dine og de analysene dere har gjort om dette? Det blir en kamp. Det blir en kamp som kanskje overgår kampen om parkeringsplasser under avgangsuka. Selv om jeg har sett at den har vært... Den er brutal. Unartet. Den er brutal og ondartet. Særlig tøft blir det i primærhelsetjenesten, altså med pleie- og omsorgstjenestene. Og det er jo litt annen ende enn persontilpassede. Det kan vi komme litt inn på, men allikevel, det er særlig der det er. Og så er vi nødt til å... Vi må tvinges til å jobbe annerledes. Og en fin illustrasjon, synes jeg, er å se på hva Finland måtte gjøre da økonomien sank og forsvarskrisen kom. De måtte legge om. Noe klarte de på en god måte. Noe har ikke gått så bra. For eksempel er mye kreftbehandling. Der det vokste opp et stort privat tilbud. Man forklarte ikke å holde det offentlige tilbudet like godt oppe. Mm. Det blir en veldig tøff kamp om ressursene. Og så er ikke jeg så... Jeg synes helsepersonellkommisjonen er litt lite dynamisk i hva man kan få til av endringer. Jeg tror det presser seg frem endringer. Altså nød, eller lære naken kvinne å spinne, heter det jo i en del sammenhenger. Og hvis man ikke får tak i folk, så må man hanke noen andre. Og den som er kåret til den beste sykehjemsleder i Danmark et år, han var utdannet skomaker. Ja. Så nye muligheter finnes. Ja. Caroline, altså LMI, dere representerer de store globale legemiddelbedriftene, men også biotekene. Altså, hvordan ser dere på dette her med ressurskrisen, og hvordan kan dere bidra inn, og får dere muligheten til å bidra inn? Ja, nå har det jo blitt nevnt innledningsvis her, og jeg føler vi hører det gjentagende i Arendalsuka. Men det er jo et ganske dystert bilde som tegnes, og fremtidige utfordringer vi står overfor. Antall i yrkesaktiv alder vil falle. Vi får flere eldre. Det er de som trenger helse- og omsorgstjenester. Og i tillegg så vil vi se et endret sykdomsbilde i form av flere kronikere, men også et mer sånn komplekst sykdomsbilde, kan vi vel si. Så vi mener jo så klart at her er ny teknologi og behandling løsningen, en del i hvert fall av løsningen, slik at flere kan stå i arbeid. Og persontilpasset medisin, absolutt, en av løsningene, men for å lykkes med implementeringen av persontilpasset medisin, så er det ikke kun investering i form av midler, men det er investering fra mange parter og flere aktører. Og det er jo her Connect kommer inn som et veldig godt eksempel. Der har man fått det til. Man har samlet både private og offentlig sektor, sitter rundt samme bord. Selv sitter jeg i arbeidsgruppe som har jobbet med finansieringsløsninger for Impress ekspansjonskohort. Og ja, vi har kanskje ikke lykkes med å finne sånn, her er løsningen. Men det jeg kanskje tar med meg som mest nyttig er at der sitter man rundt samme bord fra ulikt ståsted og snakker om utfordringsbildet som man ser ulikt. Og hvis man skal komme til de gode løsningene, så er det helt nødvendig. Ja, å ha den samarbeid og ha den dialogen. Ja, ja. Og så mener jeg at vi må ta lærdom av det, og også overføre det til de prosessene som vi hører bli vist i mange ganger, de større prosessene som i nye metoder, som prioriteringsmeldingen og ekspertgruppene som settes opp. Her må også alle sitte rundt samme bordet, og her har vi kanskje noen ønsker om at det burde vært enda bedre. Mm. Live, altså, hvordan ser du for deg den implementeringen i helsetjenesten av persontilpasset medisin? Altså, både persontilpasset medisin og forskning generelt er jo det som legger kunnskapsgrunnlaget for at vi skal gjøre de beste prioriteringene. Og jeg synes jo for eksempel brystkreftmiljøet i Norge har gjort et veldig godt stykke arbeid på akkurat det. De har identifisert og visst da, at de har overbehandlet brystkreftpasienter med kjemoterapi, og så har de identifisert en diagnostikk som gjør det mulig å skille mellom den pasientgruppa som trenger kjemoterapi og den pasientgruppa som ikke trenger kjemoterapi. Og så har de kjørt en retrospektiv studie for å vise at de klarer å skille de to pasientgruppene fra hverandre. Og så har de kjørt en randomisert prospektiv studie for å vise at dette gir bedre overlevelse og bedre livskvalitet. Og den kunnskapen legger da grunnlaget for at vi kan oppdatere behandlingsretningslinjene
og som også på sikt vil kunne gi ressursbesparing både i spesialisthelsetjenesten og også i primærhelsetjenesten, fordi færre pasienter får alvorlige bivirkninger fra kjemoterapi. Mm. Og på den måten så har man fått ny kunnskap. Men det er jo da ROF-ene, og det er kreftforeningen, har jo investert penger i denne forskningen, og det er det vi nå høster gleden av. Mm. Og det er jo det presisjonsmedisin og forskning gjør. Vi må investere i forskningen for å få best mulig ressursutnyttelse i dag og i fremtiden. Mm. Si litt om disse investeringene og hvordan man kan gjøre dette, Erik. Ja, både så må vi investere på systemnivå. Altså det må være lovverk som gjør at Norge, som er et bittelite land befolkningsmessig, kan samarbeide med andre folkegrupper som har de samme sykdommene, så at vi får det lært. Det er viktig. Det er en stor utfordring. Mm. Vi må tenker du Skandinavia, Norden, ja, eller Nord-Europa eller EU-sammenheng. Det er jo store sånn EU-initiativ på dette. Mm. Norge er med, men det må en eller annen lur løsning som gjør at vi får til, finner ut av måter å lære av hverandre. For Norge er, vi er få, og det, jo mer presisjon det blir, jo vanskelig blir det å få noe ut av oss få. Og så må man ha noen datasystemer som gjør at det ikke er supertungvint å ta det i bruk, så det er en stor oppbygging for institusjonene. Så må man også tenke litt lurt, da. Altså, hvem er det som, hvor bruker vi dette først? Det er en stor jobb med å bygge opp testkapasitet, forbruksmateriell til dette. Det er dyrt. Da må vi gjøre det der det er pasienter som har, kan ha glede av det etterpå. Altså, det kan brukes til noe. Altså, hvis vi kommer til å gi det samme uansett etterpå, så er det bortkastet. Da kan vi spare det til neste generasjon. Og så det må være noe der det er fornuftig. Og så har vi snakket med mange i helsetjenesten som sier at vi trenger å lære. Altså, nå kommer det så mye nytt fancy. Vi må bygge opp avdelinger, hvordan man jobber. Og at også folk fra industrien og rundt omkring i verden har mye å lære, for det er sære spesifikke ting. Og jeg vil understreke sånn, når man får til, hvis man får riktig behandling, man unngår å prøve en behandling som ikke virker godt først, man får færre bivirkninger, det gjør jo at det blir mindre ressursbruk for helsetjenesten, og vi kan ha bedre liv, og mange av de som er pasienter, de jobber jo i helsetjenesten, så stor som den er, så det er også noen fordeler der. Men samtidig må det balanseres opp med at vi bygger opp og investerer, men da gjelder det å finne litt sånn passe balanse og få gradvis bygget opp dette. Karoline, dette med investeringer og hvordan? Ja, da tror jeg jeg har lyst til å trekke opp CAR-T som et eksempel. Der viste vi jo at vi klarte å skape det miljøet vi gjorde. Vi fikk det infrastrukturen. Vi fikk forskningsfinansierte studier tidlig til Norge, så vi var en av de fremste landene var i alt CAR-T. Men så har du likevel da, i dag, og det har sikkert også vært tema i noen andre møter her, så er det tilgjengeligheten, og klarer vi å tilgjengeliggjøre de for offentlig finansiering på slutten for norske pasienter. Og der står vi jo i dag og henger litt etter. Så det er klart at selv om man gjør investeringer tidlig i forskning, så hjelper ikke det hvis vi ikke klarer å tilgjengeliggjøre det også etterpå. Mm. Så her må vi jo forbedre oss. Og så bare sånn at alle henger med på CAR-T, en veldig spesialisert celleterapibehandling. Ja, for ja, lymfom. Så den er godkjent på barn, men ikke på unge voksne. Ja, bare sånn at alle er med. Ja. Og bare for skyte der, siden det har vært diskusjon med rast tilgang, der jobbet vi døgnet rundt for å få et rast underlag. Så akkurat den at underlaget var rast tilgjengelig, det er flere utfordringer enn det i tilgang. Da skal jeg utfordre dere på å se litt frem i tida. Altså den strategien som regjeringen har lagt frem på persontilpasset medisin, den går til 2030. Altså, hvor er vi hen i 2030? Har vi implementert persontilpasset medisin? Er det sånn at når jeg blir syk og kommer på sykehuset og har en sykdom, så får jeg en medisin tilpasset akkurat meg? Eller hvor er vi hen, Live? Jeg tenker det jeg håper, og det jeg tror vi er, at vi får et mer systematisk lærende helsevesen. Så, sånn som når vi nå før sommeren innførte BRAF-hemmere for lungekreftpasienter, så gjorde vi det basert på en studie med 36 pasienter. Og jeg håper jo og tror jo at vi om 5 år vet mer om både klinisk og i forvaltning om hvordan det går med disse pasientene, basert på norske pasientdata.
Og at det skjer systematisk i helsevesenet, at vi lærer av hver pasient, slik at vi klarer å oppdatere både behandlingsretningslinjer og klarer å prioritere de ressursene i forvaltningen på en god måte. Mm. Men da trenger dere tid, for da kan dere ikke bare løpe beina dere. Da trenger dere tid. Det er sant, men det er det vi jobber med. Det er det Impress handler om, det er det Impred handler om, det er det vi jobber med for å utvikle de systemene vi trenger for å få til akkurat disse systemene, og jobbe med kreftregistret for å få systemene på plass. Og det er jo en prosess som er i gang. Mm. Så det er jo bare hvor raskt vi kommer dit. Ja. Jeg tror vi i overraskende stor grad har tatt det i bruk. Det er at nå kommer det, det skjer så fort med hva som vil være tilgjengelig. Så vi kommer til å ta det i bruk, og vi kommer til å ta det i bruk på flere områder enn kreft. Om vi tar det i bruk tilstrekkelig grad i den offentlige helsetjenesten, blir jo spennende, for hvis ikke så, så finner man en løsning, for man vet at muligheten er der. Så, og jeg synes vi bør ha, det var snakket om tidligere i dag, om hvilke land ser vi til, og England blir nevnt som et land. Jeg synes vi skal ha større ambisjoner enn det. NHS er nesten kunk nå. Så vi bør ha større vyer for å ta det i bruk i Norge. Karoline? Mm. Ja, jeg er optimistisk, så jeg tror også at vi har kommet dit at vi kan ta i bruk persontilpasset medisin. Og så håper jeg et litt sånt ønske at man da har erfart til neste gang at vi kan sammen videreutvikle systemene, at vi slipper liksom hvert tiende år å stå i sånne kriser, for det vil komme nye. Da er det kanskje ikke persontilpasset medisin, det er noe annet. Ja, så optimistisk nå, men den neste krise vil komme. Den må vi være beredt på. Ja, ja, men det er veldig bra. Beredskap, det må man alltid ha. Tusen takk til dere. Da skal det bygges litt om, så da skal jeg introdusere tema for neste panel. Nå skal vi litt dypere ned i materien. Vi skal snakke om helsedata, registrering, analyse og bruk. Det er viktige verktøy for å identifisere svinn og redusere unødig ressursbruk i helsetjenesten. Så da er jo spørsmålet hvordan man får det implementert for kreftpasienter og andre pasienter bedre enn i dag. Og da er du, Mygga Ulrich Spreng, fagdirektør i Helse Sør-Øst. Velkommen. Giske Uskin, direktør i Kreftregisteret. Velkommen til deg. Siri Børø, medisinsk rådgiver innen kreft i Merck, og også doktorgradsstipendiat ved Universitetet i Oslo på registerdata. Og Åsmund Flobakk, kreftlege ved St. Olavs hospital, forsker ved NTNU og SINTEF. Du har litt mer tid. Ja, klapp. Jeg har introdusert deg på møter før, Åsmund, og da slår det meg at du må ha mer tid enn oss andre, fordi du gjør så mye. Men det er et annet tema. Helsedata, Norges gull etter oljen, det har lenge vært et mantra. Og så, som også Truls Vassvik sa, vi er jo himla gode til å samle disse dataene, da, men vi er jo ikke alltid like gode til å ta det i bruk og få det i klinisk nytte. Hørt litt om Finland og hvordan de har bygget opp Findata og FinGen. Det er veldig fascinerende hvordan de fått til et privat-offentlig samarbeid der med store legemiddelbedrifter. Men det er spørsmålet til dere da, er jo hvordan kan vi bli bedre på å bruke de medisinske registrene, alle dataene, biobankmaterialet vårt, få dette implementert slik at vi kan også da gi den beste persontilpasset behandlingen. Begynner med deg, Ulrich. Ja, som dere vet, vi har mange forskjellige IKT-løsninger for databehandling og lagring av forskjellige data. Og per nå har vi veldig begrenset tilfang til en nasjonal felles registerløsning, en database. Og i tillegg til det, mange av de data de registreres manuelt. Samtidig vi produserer vanvittig mye data. Hvis man ser på analyse fra laboratorieundersøkelse, 200 millioner analyser hvert år, cirka, som vi har, som vi ikke nyttiggjør i noe særlig grad. Vi har NORPREM, som er et nasjonalt kompetansenettverk for persontilpasset medisin, som skal bidra til en harmonisering både nasjonalt og en standardisering internasjonalt. Og jeg tror det er det som skal til, at vi finner et felles språk, felles løsninger, som vi da kan bruke til å høste det ut. Og så må vi finne et system til å gjøre dette mer automatisert, for vi kan ikke tro at vi kan gjøre mer når vi ikke har helsepersonell til det. Siri?
Ja, nei, jeg kan jo bare si meg helt enig I det Ulrich sier her også. Jeg har vært mye involvert I diskusjoner rundt strukturering av data I det siste. Vi skal komme inn på det her med biomarkører senere, og jeg tenker at nå har vi et stort publikum her på Arendalsuka, og det en utrolig fin mulighet til å la folk forstå på en måte hvordan situasjonen Og når vi snakker om biomarkørdata, så det jo kreftregisteret får jo biomarkørdata inn til seg, og så gjøres de da klar for utlevering. Men måten det gjøres på I dag at det her kommer på PDF-dokument, mulighet til noe oppgradert til en sånn XML-fil, men det kommer da inn til kreftregisteret, og så sitter dyktige folk der som må kode om denne informasjonen inn I kreftregisteret. Og når vi da snakker på en måte om effektivisering og utnytte ressursene på den beste måten, så det klart at her har vi en utrolig stor oppside ved å få mer automatikk når det gjelder det som også kommer inn til kreftregisteret. Absolutt. Det var enda godt ikke kom på Telefax, da. Åsmund? Ja, det Telefax, det bruker vi fortsatt. Vi har så forsøkt bare til det sagt. Sluttet med disketter I 2011, tror jeg det var. Sendte min siste diskett. Men ja, nei, altså det du spør om jo det med å samle inn og strukturere og del. Og jeg vil bare si at å samle inn data, det gjør vi jo, det har vi gjort I mange, mange ti år. Altså det jo det journalsystemene det jo innsamling av data. Og der det data som delvis strukturert, fordi det helt naturlig, sånn som blodprøvesvar og den type ting. Og så det fritekst som skrevet av sykepleiere og leger, og det ikke strukturert. Det kan struktureres enten manuelt, eller det kan også etter hvert gjøres ikke sant, med kunstig intelligens som strukturerer mye for oss. Og jeg tror at en av de store utfordringene som vi står over, det egentlig det siste som handler om det med deling. Og det ikke de teknologiske egentlig, barrieren for delingen som hovedutfordringen. Den teknologien der. Hovedutfordringen egentlig de hindringene eller de bremseklossene vi selv har laget oss, og det handler om juridiske, personvernmessige, etiske, når det gjelder deling av data på tvers av forvaltningsnivå og på tvers av helseregioner, og I forlengelsen det på tvers av land I Europa. Så det nok det som jeg ser på daglig som den største utfordringen vår, da. Og sannsynligvis også en ganske løsbar utfordring hvis vi fokuserer på det. Ja, vi må fokusere på hva vi kan løse, men vi må ha med oss Giske også før vi kan ta en runde på hvordan vi skal løse dette her. Ja, altså når det gjelder data inn, så det klart at vi kan ikke drive sånn at leger og personell på sykehuset skal legge det inn manuelt. Så det kommer sånn her I automatisk innhøstingsprosedyr, og det veldig flott. Og så trenger vi jo mer data. Det noen områder hvor vi faktisk ikke får nok detaljer, så vi trenger flere kvalitetsregistre. Vi har noen kreftformer som koster enormt mye å diagnostisere og behandle I året, sånn som pankreaskreft, bukspyttkjertelkreft. Og det må vi altså ha nasjonale kvalitetsregistre. Så vi trenger en plan, det tror jeg Ulrik enig om. Men så det da på datautsiden. Okay, altså, det veldig lett å gjøre narr over hele den satsningen, ikke sant? 700 millioner kroner, og vi har fått helsedata.no en vei inn. Det går ikke så veldig fort å få alle disse datasettene ut igjen derfra, men dette en flink gjeng som jobber med dette her I direktoratet for helse, som nå skal til Folkehelseinstituttet. Så dette kan selvsagt bli bedre. Men jeg tror det noe annet som vi også må jobbe med, for jeg tror at en del av de av dere som sier at dere vil ha helsedata, dere vil ikke ha individdata, for dette kjempekomplisert. Det dere vil ha, det spesialtilpasset statistikk. Og det må vi kunne få til på en bedre måte. For akkurat nå så det sånn at vi har faktisk lov, vi som sentrale helseregistre. Vi har en lovhjemmel, helseregisterloven 19C, hvis noen av dere sånne nerder. Og det sier at vi kan sette sammen sentrale helseregistre sånn, og lave statistikk. Det har vi lov til. Vi har ikke brukt det, men nå dette blitt kjempeinteressant på kreftområdet, fordi at legemiddelregistret blitt et personidentifiserbart legeregister, og det kan vi da koble med kreftregister og alle de medikamentelle dataene og kreftdataene vi har. Og dette veldig nyttig for mange av dere, så vi kan bygge det opp og lave statistikk. Det krever et par ting. Det ene, Truls Vassvik, noen sånne forskrifter som kom I vår på helsedata som lavet litt som byråkratisk komplikasjon, så det må dere fikse, det enkelt. Og så kreves det nok litt finansiering. Men jeg tror at dette noe vi kan bygge opp, at vi kan bygge det opp gradvis, og nå skal kreftregistret inn I Folkehelseinstituttet, så da blir det det nye kreft- og folkehelseinstituttet. Og der har helseministeren sagt
at det kan ta imot privat offentlig finansiering, så vi kan ha privat offentlig samarbeid blant annet for å få dette til. Og denne typen analyser, det er viktig for dere i helseforetakene, det er viktig for beslutningsforum, det er viktig for en del av dere som er fra ulike farma, dere er interessert i det, og jeg tror også faktisk noen forskere ville være interessert at vi satte opp sånn måte at vi kan få statistikk ut kjapt. Og så trenger vi en del andre løsninger også, som vi jobber med. Så dette er veldig spennende. Det hørtes jo ut som en utrolig flott mulighet. Men når vi hadde et lite formøte, Giske, så sa du at du har litt sånne problemer der i forhold til med folkehelsa, ikke alltid kunne samarbeide med private, men det er løst, eller? Nei, altså det eller var det byråkratiske? Departementet har prøvd å få løst det. Nå har vi tatt en del av myndighetsoppgavene til Folkehelseinstituttet ut og puttet det inn i helsedirektoratet, blant annet. Så det må altså løses. Så hvis ikke det er løst, hvis det er jurister som tror at det nå ikke er løst, så må det løses. For vi er helt avhengig av at Folkehelseinstituttet skal kunne ta imot kreft, og Folkehelseinstituttet skal ha privat offentlig samarbeid. Ja. Vi må tilbake til de biomarkørdataene som du begynte å snakke om, Siri. Altså dette er jo da genprofiler av pasientene. Hvorfor er det så viktig å samle inn det? Hvorfor er det så ressursbesparende, Åsmund? Ja, genprofilene er det nye vi kan måle liksom, i vår tid. Vi har jo målt mange ting opp gjennom tida, og jeg tenker nok på det meste som måles som en biomarkør, da, altså høyde, vekt og alt. Men genprofilene er det siste nye som vi får til å gjøre i stor skala for veldig mange. Og hvorfor er det viktig? Jo, det er fordi vi har tradisjonelt behandlet kreftpasienter på et gruppenivå. Er det tykktarmskreft eller blærekreft, så er det den behandlingen her som gjelder for deg med tykktarmskreft, og den her for deg med blærekreft. Men vi vet jo det, vi som jobber med og pasienter og pårørende vet også det, at folk er forskjellige. Noen har respons, og noen har ikke respons. Så ser vi at det er forskjeller på folk på respons, men også på biomarkørene. Og så er målet da å prøve å trekke liksom linjene mellom de to, så at vi kan veste hvilke biomarkører er det som går sammen med hvilke behandlinger. Hvorfor er det viktig? Vi står liksom helt i startgropa av det her, tenker jeg, i dag. Vi har jobbet, som det har vært sagt, veldig mye i Norge i forhold til å få opp en offentlig finansiert diagnostikk som går på genprofiler i INPRED. Og IMPRESS er en stor studie hvor vi behandler pasienter og gir dem da behandling med medisiner som er eksperimentelle på den måten at vi vet at de er trygge for mennesker, men vi vet ikke om de har effekt på akkurat denne kreftformen. Så bare for å ta et eksempel, så var jeg på Arendalsuka for 2 år siden, og da fortalte jeg om min første pasient som jeg hadde behandlet ut fra biomarkører i IMPRESS. Det var en mann med hjernekreft. Han hadde en mutasjon, en genfeil, som vi kjenner godt til fra føflekkreft. Så vi har gitt en behandling som med føflekkreft. Og da jeg var på Arendalsuka, så var det rett og slett... Det var en fantastisk opplevelse for min del, og ikke minst for pasienten, for han hadde en komplett respons etter 8 ukers behandling. Han har nå stått på den behandlingen i 2 år, og har hatt komplett respons gjennom hele den perioden. Vi prøvde oss på en pause i sommer, det skjer vi at det kan han ikke ha, så vi startet behandlingen på nytt igjen på mandagen som var. Men det sier noe om hvor effektivt det kan være. Så jeg representerer jo han på en måte en av veldig få som i dag opplever det. Men det vi gjør da er jo at vi bygger det kunnskapsgrunnlaget som skal til for at dette her blir morgendagen for oss den dagen vi står der. Det her er dessverre sånn at en tredjedel av oss som er i rommet kommer jo til å få kreft, kanskje noen allerede har hatt det, ikke sant? Det er vanlige sykdommer. Så vi er nødt til å ha bedre behandling og følge dagens retningslinjer. Nasjonale handlingsplaner, det er liksom det er et gode for pasienter og for leger og alle, det er at vi sikrer oss god behandling, men dagens handlingsprogram kurerer jo ikke dem som har kreftsykdom med spredning i det store hele, sånn at vi er nødt til å lage nye handlingsprogram for fremtiden, og det kunnskapsgrunnlaget må vi høste i dag. Og Ulrich, hvordan kan man bruke det da inn konkret i metodevurderinger av nye legemidler, og også når dere skal prioritere behandling? Nei, vi har i Norge et system som heter Nye metoder. Nye metoder er et system for innføring av både nye legemidler, men også av andre nye metoder, for eksempel medisinsk teknisk utstyr eller noen medisinske teknikker. Og det er helt klart at når man innfører en ny metode, et nytt legemiddel, så må man ha noen kriterier. Hva skal til at man innfører det? Det er 3 prioriteringskriterier. Det er alvorligheten av sykdommen, det er nytte av behandling, og så er det ressursinnsatsen, hvor mye ressurs man trenger. Og det er klart, kan man tilpasse behandlingen bedre til en pasient på grunn av en genprofil, så har man en større effekt, en større nytte.
Og det gjør at da er det lettere å innføre dette her, fordi man ressursene står i et annet forhold til nytten enn om man behandler en stor gruppe hvor mange ikke har effekt. Og kanskje ha en negativ effekt med ikke noen virkning, men å ha noen bivirkning. Så for oss er det ekstremt viktig å dele opp en total pasientgruppe, en populasjon, opp i noen undergrupper etter genprofil, og så se at ja, det nye legemiddelet er veldig spennende, men det blir ikke innført for en hel gruppe, men for en subgruppe, og så ser man hvordan dette virker. Så veldig spennende for nye metoder. Direkte klinisk nytte, og ja, også inne i prioritering og metodevurdering. Veldig bra. Siri, under Connect så har dere startet et nytt prosjekt som heter Inspire Bio. Kan ikke du si veldig kort om det? Yes. Nå har vi jo skjønt hvor viktig biomarkører er for hvilken type behandling for eksempel en person skal ha. Og det er klart at da ønsker vi jo veldig gjerne å ha de her biomarkørdataene inn i registrene våre også. Så jeg må ta litt av denne historikk, fordi Inspire er kanskje ikke helt sånn åpenbart for alle sammen, men det var jo et stort prosjekt som gikk for et par år siden, der man samlet inn medikamentell kreftbehandlingsdata inn til kreftregistret. Så man spilte videre på det her navnet, og kalt det her prosjektet for Inspire Bio, som på en måte bare handler om at man ønsker å ha biomarkørdata inn til sentrale registre. Og Connect, arbeidsgruppe 4, det var dem som skisserte her Inspire Bio-prosjektet, som på en måte handlet om at man skulle adressere spesifikke krav til struktur, infrastruktur, datatilgang, datadeling og analyse av biomarkørdata, og sørg da for at det skulle gå inn enten til kreftregisteret eller til også det som er mulig å uldriske litt inn på det, det her med genomsenter. For det er da en målsetning at de her dataene skal lande en plass, for det måles utrolig masse som ikke lander en plass. Det er en brøkdel av alt som man måler og registrerer, har ingen plass å lande. Så det er viktig at vi ser det her Inspire Bio-prosjektet. Vi ser det ikke bare liksom inn til kreftregisteret, men ser det også i grenseoppgangen til et genomsenter, sånn at de dataene som i dag ikke regnes som behandlingsrelevant eller har behandlingsmessig konsekvens, også samles inn og har en plass og land og er tilgjengelig for utlevering og linking med andre registre når man trenger det. Så arbeidsgruppa som jeg sitter i, da, vi har fått i oppdrag å på en måte konkretisere et prosjekt, og der vi er nå, så handler det om at vi ønsker å ta to ulike tumorformer, se på de biomarkørene som rapporteres for de to tumorformene fra ulike helseforetak, og komme med et konkret forslag til hvordan de her biomarkørdataene skal struktureres inn til kreftregisteret. Og det er vi en ganske stor gruppe som sitter og jobber med, også en blanding av privat og offentlig sektor. Vi søker prosjektleder, så jeg tenker at jeg skal ha brukt anledningen til å høre hvis det er noen som synes dette hørtes interessant ut, så tar jeg gjerne en prat etterpå. Veldig bra. Bare veldig kort, Ulrich, fordi du sitter jo og jobber med genomsenteret, og det var jo noe forrige regjering kom med i 2020, tror jeg, og ga bevilgninger til, en viktig del inn i det, den æren man går med persontilpasset behandling. Hvordan ser du for deg samarbeid eventuelt her med Inspire Bio? Nei, Inspire Bio er relativt nytt, veldig, veldig spennende. Helse- og omsorgsdepartementet har gitt et oppdrag til både de regionale helseforetakene med Helse Øst i spissen, men også til helsedirektoratet til å utrede et nasjonalt genomsenter. Og det som vi ser for oss, det er ikke et praktbygg som det står genomsenter på, men dette er en infrastruktur som hjelper til å samle disse datene. Og vi ønsker på en måte å se på hvordan har innbredt barnet vei, mye er på plass, hvordan kan vi bruke det, og så connecte det, hvordan går det med tilgangsløsninger, hvordan lagrer vi data, både i regionen, men også nasjonalt. Og så er det også et stort ønske, hvordan kobler vi oss på internasjonale data med 1 million genes. Så dette er et stort arbeid, og vi er godt i gang og skal levere noe til departementet om ikke alt for lenge. Veldig spennende, veldig viktig. Sånn, veldig, altså, tiden går alt for fort, og hun kunne stått her og pratet kjempelenge, men sånn kort til slutt, samme spørsmål til disse andre flinke folka her. Altså 2030, hvor er vi da når det kommer til persontilpasset medisin?
du som kreftlege. Hva vil du sagt til pasienten din? Ja, 2030, det høres jo langt frem ut, og så er det ikke ekstremt lang. Nei, det er jo ikke det. Men nei, om 7 år, vi har fått på plass et utrolig godt økosystem for det med samarbeid mellom private, mellom sykehus og mellom regulatoriske myndigheter gjennom Connect og de studiene som har gått rundt dette her. Jeg håper at vi er enda bedre på dette her, og at vi bygger videre på det som vi allerede har nå. Og jeg håper at alle kreftpasienter i Norge går inn i studier om 7 år. At de som skal inn i standardbehandling følges også studiemessig, slik at man kan strukturere kunnskapen derifra. De som ikke lenger har standardbehandling foran seg, håper jeg da kan gå inn i program for eksperimentell behandling. Og til og med dem som har vært gjennom all tenkelig behandling, inklusive eksperimentell, håper jeg at det inngår i studier, slik at vi genererer det kunnskapsgrunnlaget som skal til for 2040, for å trekke enda lenger frem. Men det er det vi skal være. Vi skal hele tiden bygge det kunnskapen som grunnlaget for morgendagen. Siri. Yes. Ja, jeg håper jo også at vi har en struktur som muliggjør at vi kan lære mest mulig av hver enkelt pasient. Jeg håper at vi bruker helsedata i oppfølging av implementering av nye legemidler. Det tror jeg absolutt er, altså det er mulig, så det skal være på plass da. Jeg håper jo også at vi ser mer helsedata inn i effektvurderinger. Jeg jobber jo selv med å lage eksterne kontrollarmer for potensiell komparator for enarmet studier. Så det er jo også litt mer sånn innovativ bruk av helseregistrene. Ikke nødvendigvis bare avansert statistikk, men også bruke det på den måten. Og da er det helt essensielt at vi har de dataene man er interessert i å ha. For hvis vi også skal på en måte ta et sånn næringsperspektiv, så er det jo også et næringspotensiale her for Norge. Men så lenge vi ikke har de dataene som vi faktisk må ha, fordi den medisinske utviklingen den går så fort. Det som er behandlingsrelevant, som ikke er behandlingsrelevant i dag, det kan godt være behandlingsrelevant i morgen. Og har vi ikke den dataen, så er det jo ikke like interessant heller å bruke dataen våre i internasjonal sammenheng. Så vi må sørge for å ha de dataene vi har, og gode systemer for å sikre at det enkelt på en måte kan bygges på og integreres nye variabler, nye profiler når den medisinske utviklingen går. Giske. Jeg støtter alt det Siri sier. Også i tillegg så har vi da fått pasientens prøvesvar, altså alle laboratorieprøvene, så må vi også da kan koble på og se på hvordan det går med hensyn på utviklingen i kreftbehandlingen. Og vi har fått med de andre nordiske land på det som vi etter hvert får til mye mer fleksibelt privat-offentlig samarbeid for å få raskt ut denne statistikken, for det er noen utfordringer med FINN-data også. Så, jo, det vil jeg, altså det sier ikke at det er det beste. Jeg tenker særlig på kreftfronten, så tror jeg at da skal vi klare oss å trekke med oss de andre nordiske land, men vi må ha samme standarder og struktur som Siri snakker om. Ulrik? Når man ser til 2030, 6,5 år fra nå, så lønner det seg å se 6,5 år tilbake, og se hvor var vi for 6,5 år siden. Og hvis vi tenker hvor langt vi har kommet på de 6,5 år, og alt dette som er på plass nå med innbredt, med nordbredt, med impress, det som vi har gjort til nå, så tror jeg at vi kommer betydelig lenger de neste 6,5 årene. Viktig med samarbeid med Connect. Kreftregister har en veldig sentral rolle, for det er klart at vi må bruke de datene som vi har, og når vi innfører noen legemidler i nye metoder, så må vi også følge opp hvordan de virker i etterkant, og da er det også viktig at vi får hjelp for eksempel av kreftregister til å se, var dette her klokt å innføre, eller var det ikke så klokt allikevel? Det har vi ikke gjort før nå. Det hørtes ut som en fin ting å starte med. Tusen takk til dere. Da er det duket for debatt om hvordan vi kan da både implementere dette med persontilpasset medisin og løse ressurskrisen. Det er en tøff oppgave 16:45 på Arendalsuka en onsdag. Men Tone Trøen, du er still standing etter 20 debatter. Velkommen, helsepolitisk talsperson i Høyre. Og stortingsrepresentant sitter i helse... Og du skal mygges. Jeg bare introduserer deg så lenge. Jeg sitter i helse- og omsorgskomiteen. Truls Vasvik, statssekretær i helse- og omsorgsdepartementet for Arbeiderpartiet. Jeg klarer ikke å snakke engang lenger. Jeg lover veldig godt. Og Thomas Akselsen, leder for samfunnspolitisk seksjon i Kreftforeningen. Og Kristoffer Robin Haug, helsepolitisk talsperson i MDG.
Ja. Veldig bra. Supert. Da vil jeg aller først ta en kort runde for å få kommentarer til det dere har hørt i de panelene. Var det et eller annet som dere må velge en ting, i Mathia går så fort. Velg en ting som dere la merke til, som dere har lyst til å kommentere på. Ja, vi må begynne med politikerne. Vi begynner med deg, statssekretæren med. Truls. Det aller første er at jeg nok en gang imponert over mye flinke fagfolk vi har. Og så tenker jeg det aller viktigste vi kan lære av det her er at utviklingen går lidelig fort. Det vi som politikere må gjøre er at vi har et lovverk og regulatoriske myndigheter som gjør at vi faktisk klarer å holde følge. Og det prøver vi på nå, og også fra alt det vi gjør av lovendringer nå, er jo for at det skal være plattformneutralt, som det så fint heter. For det er jo det som er nøkkelen. Vi skal ikke finne opp det de smarte hundene her gjør, men vi skal i hvert fall sørge for at ikke vi hindrer dere å gjøre det. Og så er det jo, nå har vi kommet til det her, noen personvernutfordringer, som jo diskuteres forholdsvis høylytt på Stortinget i ny og ned. Ja. Men jeg tenker at det at vi må stille opp med, så kan vi alltid diskutere om vi skal bruke så og så mye penger, men det er liksom et pengespørsmål. Det er andre ting som også påvirker, men at vi i hvert fall har et system som gjør at ikke utviklingen stopper på grunn av lovverket. Det må liksom vi sørge for. Det er kjempebra. Tone, hva i den ene tingen? Jeg husker ikke hvem som sa det, men at vi i 2030 har et mer systematisk lærende helsevesen, eller helsetjeneste, som jeg liker å kalle det. Det tror jeg er helt avgjørende, fordi du startet vel egentlig med å dra opp det bildet som helsepersonellkommisjonen og mange andre rapporter har vist. Mm. Sånn at jeg tenker at mye av det vi har hørt her, selv om jeg må innrømme at dette er nok en tung faglig debatt på slutten av mange debatter, og at jeg som Truls vil innrømme at jeg er så glad vi har så mye dyktige folk som vet akkurat hva de driver med, så er jo det ganske positivt å tenke at det er muligheter her. For det skjønte jeg. Ja, det er det. Kristoffer Robin? Ja, jeg har jo jobbet i Norges forskningsråd og utdannet en annen teknolog. Jeg synes det var gøy å få litt nerding. Jeg slappet litt på slutten av en veldig sånn polemisk dag med for og mot Ullevål sykehus, liksom. Men... Vi har alle vårt. Ja. Så takk for den. Men faktisk så tenker jeg også det er en stor nytte for oss som politikere i den rollen vi har. Og få et litt sånn dypdykk og kontakt med hva er faktisk de helt konkrete problemstillingene der ute på bakken. Fordi enten det er regjeringen som skal få gjennom noe i Stortinget, eller vi som skal pushe på regjeringen for de tingene som må tas tak i, så er det det å ha den dybdeforståelsen. Ja, vi kan jo ikke fagfeltet, sånn sett, det er ikke vår rolle. Men det å skjønne at vi kan aldri gå på akkord med personvernet, men det å skjønne at det er tekniske måter å gjøre om disse persondataene til en brukbar statistikk, det er andre ting man kan gjøre, som er en fleksibel databruk, som åpner for massevis av muligheter. Hvis vi ikke skjønner det, hvis vi ikke har innsikt i det, så sier vi bare nei, dette her ser jo skummelt ut fra et persondataperspektiv. Så det er utrolig verdifullt for oss, og jeg setter veldig stor pris på det. Så bra. Thomas Akselsen i Kreftforeningen. Den ene tingen, ja, ikke sant, kan du signere her? Kan jeg si en ting om hvert panel? Det er samarbeid. Ikke sant? Vi har en plattform for samarbeid. Vi har et næringsliv som er villig til samarbeid. Vi har et offentlig helsevesen som ønsker å samarbeide. Vi har sykehus som ønsker å samarbeide. Det samarbeidet må vi ta vare på. Vi må videreutvikle det, og vi må sørge for at vi bruker det på enda flere områder. Hvis vi skal lykkes med oss å komme til det siste spørsmålet litt om 2030. Ja, det er bra. Og så tror jeg så må jeg ta opp det som Giske sa i forhold til da det nye kreft- og folkehelseregistret. Altså kreftregistret har jo en lang og stolt tradisjon med privat-offentlig samarbeid. Skal vi nevne HPV-vaksine med MSD, langtidsstudiene? Altså way back. Og når de da skal inn i folkehelse med alle sine registre, her tenker jeg jo at man har en unik mulighet i folkehelse til å lære av det kreftregistret har gjort med privat offentlig samarbeid. Sånn at det med det som du var inne på, da, det mandatet som de har, det fikser dere. Vi må i hvert fall ta en prat om det, sånn vi har et mål om å løse det, så skal ikke jeg stå og saksbehandle på scenen. Det er skjønt fra statsrådene, en dårlig deal. Men det er klart... Det er jo litt sånn generelt vi prater om. For det første, som jeg sa tidligere i dag, jeg opplever fra møte til møte jeg har, til gang jeg er her, til nærmere samarbeid. Det er jo gamle kulturelle
strukturer vi prater om her. Men jeg opplever jo at man blir mer og mer samarbeidsrettet, det bra. Mm. Og så som jeg sa til å begynne med, jeg synes egentlig jeg svarte på de første spørsmålene, det regulatoriske ting som helt galt, Mathias, som gjør at vi ikke kommer videre, så må vi se på det. Og så det mange som mener mye om mye, så jeg skal ikke si det ene eller det andre, men at vi nødt til å ha et offentlig system som om ikke går foran akademia, for det klarer vi ikke, men i hvert fall holder høyde og holder fart. Så da følger du opp med han etterpå når han... Veldig bra, Tone. Men jeg må springe etterpå, men kan ta det i morgen. Men jeg tenker at det kommer jo ganske overraskende på mange, den flyttingen av kreftregistret til Folkehelseinstituttet, så jeg regner med at dette gjennomtenkt også i forhold til de utfordringene som Giskursin tar opp. Det ville være helt avgjørende viktig at alle de suksesshistoriene vi egentlig har knyttet til kreftregistret får leve videre om de heter noe annet. Den må være superkort, ja, for det ikke det debatten handler om. Og poenget jo det, nettopp rundt vi har lykket så godt der, så kan vi bruke den metodikken også innenfor andre felt som vi har pratet om, og det det som tanken. Ja. Og kreftregistret skal ligge der det ligger og være der, og folk skal være der. Og må få lov til privat samarbeid, og, ja, og de andre må også gjøre det. Thomas, Kreftforeningen, dere har kalt strategien for persontilpasset medisin, som kom da i januar i år, for uambisiøs. Det motsatte av det jeg sånn innledet møtet. Og så har du sagt at det må følges opp med mer konkrete tiltak og økte ressurser. Grei ut. Kort da. Det var en overskrift i en kronikk, så jeg kan jo bruke litt tid på å moderere budskapet litt. Men jo, vi har sagt det, at vi synes han litt uambisiøs. Så det handler jo egentlig ikke om den overordnede ambisjonen, for den tror alle enige om at det skikkelig god. Det at vi skal, persontilpasset medisin skal bli en integrert del av helsetjenesten, skal breddes og inkludere hele helseforløpet, skal omfatte alle teknologier med kjempebra. Problemet som vi ser det med strategien, er at dersom du løser alle de tiltakene som er skissert opp, så når du ikke ambisjonene. Og det er der vi savner enda litt mer på tiltakssiden fra regjeringen for å lykkes med strategien for persontilpasset medisin. Et veldig konkret eksempel er at det står ganske tydelig i strategien at vi må være bevisst på risiko for uønsket variasjon som kan tilskrive sosial ulikhet i helse. Knallbra. Utrolig viktig ambisjon, men det er ingen tiltak i strategien som svarer på hvordan vi skal få til det. Persontilpasset medisin krever persontilpasset kommunikasjon. Det er noe kreftforeninger kan bidra med. Det er noe som man kan løse gjennom et offentlig samarbeid med organisasjonene, kanskje med de private, andre. Sånn at vi må finne de løsningene som vi kommer med de konkrete tiltakene. Når det gjelder finansiering, så er det interessant. Ikke sant? Det er noen av tiltakene i strategien som koster penger. Det er alle de tiltakene som var satt i gang før strategien var ferdig. Alle de andre tiltakene i strategien ser det ut som man har letet litt etter de tiltakene som ikke koster penger. Og det er ikke det at alt skal koste penger for at man skal lykkes. Men dette er jo et område hvor det koster penger å implementere nye diagnostikk. Det er et paradigmeskifte. Det krever investering i en grunnleggende infrastruktur. Når du skal investere i grunnleggende infrastruktur, så lager du en nasjonal transportplan, og så sier du at dette kommer til å koste 4000 milliarder eller et eller annet sånt over et x antall år. Og så tar du ikke beslutning om å bruke pengene der og da. Det gjør du i de årlige budsjettforhandlingene. Men da har du faktisk sagt på forhånd at hvis vi skal få til dette, så kommer det til å koste dette. Og da forplikter du deg på et vis til å investere i det, eller si i de årlige budsjettene at dette kan vi ikke prioritere. Det samler jeg når det gjelder persontilpasset medisin, for det er på mange måter det samme. Vi trenger også å bygge opp en grunnleggende infrastruktur for oss å få dette til. Truls, du skal få svare på det. Jeg ser du skriver bare. Ja, jeg bare nevnte NTP, siden du nevnte Nasjonal Transportplan. Det som viktig med den, som ikke den som nå, og i og for seg det pareste tidligere, er at det har jo ikke vært realisme i det hele tatt. Og derfor er det jo viktig at vi realistiske, for det er som du sa, 4000 milliarder eller tenk på et tall. Så det forskjellige regjeringer som på en måte har overbydd seg selv der, så hvis vi først skal følge sånn planverk, så må det være realistisk å begynne med. Og så hører jeg hva du sier, og det kan godt være at den burde ha et enda mer konkrete tiltak i strategien. Så er det her frem til 2030. Lurich sa veldig godt vi må gå 6,5 år tilbake og se hvor mye som har skjedd. Og det at vi må ikke lokke en strategi med at vi skal ha disse gode svarene underveis heller, ikke sant? Så det er jo et samspill det her. Og det håper jeg vi kan fortsette, og det får å si at vi får til. For det,
Ja, det verste vi kan gjøre med planere som går over 3 måneder jo å si at sånn må det være, for det har vi bestemt nå. Vi starter å hogges i stein. Men litt mer penger over statsbudsjettet 2024? Som jeg sa før, da, 6. oktober så kommer statsbudsjettet å drysse ned. Ja, det gjør det. Herlig. Kan vi få det også skriftlig? Kristoffer Robin. Ja, så jeg ser at lykken ved å bo i Norge at vi har jo et politisk system med oss med en opposisjon. Så mange av disse tingene er ting som jeg og Tone kan pushe på Stortinget for å holde regjeringen i øra. Og så vil jeg også si at det er det dummeste man gjør som opposisjonspolitiker. Jeg må jo også berømme regjeringen for å ha faktisk kommet med den meldingen, som jo gir en retning og er et viktig sykearbeid. Så der skal dere ha kudos også fra oss i opposisjon. Jeg noterer. Da har jeg sagt mer enn nok av positive ting om andre partier i dag. Men ser dere, og det er egentlig til alle, ser dere potensialet for altså innsparing for å bidra til en bedre helsetjeneste ved å innføre persontilpasset medisin? Mm. Det nikkes, ja, Tone? Ja, det ene er jo innsparing hvis vi snakker om penger og ressurser, men det andre er jo pasienten. Mm. Og pasientens opplevelse av å få en behandling som treffer, og som du fortalte om. Så det er klart at alle de historiene hver for seg er viktige, og så setter du dem sammen, så blir det jo faktisk viktig i det store bildet i en fremtid hvor vi kommer til å få utfordringer, kan vi si. Ja, rett og slett. Truls? Ja, alt det Tone sa, i tillegg til det som ble nevnt, også med næringspotensialet. Vi har nå et veikart for helsenæringen som er under oppseiling. Vi har satt helsenæringen skal være en eksportstrategien våre, og det er klart. Jeg blir jo, siden jeg har jobbet litt med tallet i mitt tidligere liv, det å ha 200 millioner målinger i året som ikke brukes, du får jo vondt langt inn i sjela. Så det er jo et potensial her som er veldig stort, og også på den positive siden. Bortsett fra det individuelle at du blir frisk er selvfølgelig veldig positivt, men også som samfunn. Kristoffer Robin? Ja, jeg vil gjerne torpedere hele titelen på møtet i dag. Ja, vær så god. Så høflig er jeg. Men jeg tenker på at det er litt farlig å peke på noe som liksom, dette er den store løsningen på de utfordringene vi har overfor. Vi vet jo erfaring at det å implementere nye måter å gjøre ting på tar ofte mye lengre tid. Man ser ofte innsparingene på andre budsjetter og så videre. Og vi i politikken er ofte litt ensporet. Vi har veldig kort tidshorisont, og vi ser kun på det budsjettet som vi ser på. Og da tror jeg ikke vi skal overselle at vi kommer til å få masse penger igjen veldig kort på det samme budsjettet som disse investeringene kommer til å komme på. Jeg har jobbet med teknologiutvikling, den klassiske hype-kurven, hvor du har en veldig stor hype, som man jo nå kanskje kan si man har på, på dette feltet. Og hvis det er for mye lovnader for kort sikt, så kommer du ned i en sånn desillusjonsdal, hvor alle mister trua, altså på syvende sikt så kommer du liksom mer over i det der. Så jeg tenker at hvis vi har fokus på dette som det her er den naturlige og viktige retningen som medisinen nå går i, og investerer i det her uavhengig av at det har potensialet til å hjelpe i den situasjonen, at vi ikke skal, liksom, dette er det silver bullet, og hvis vi ikke får masse penger for det her med en gang, så skal vi alle sammen miste dette av synet og begynne å jobbe med andre ting som vi tror den blir nye superbrød. Det tror jeg er veldig bra, og det er litt sånn den retningen arbeidet går også. Helt uavhengig av resten av krisearbeidet vi står oppi. Og da tror vi på sikt kan få de utbyttene også på andre områder av samfunnet, og kan se oss tilbake i 2030 med at dette her var det jammen lurt vi gjorde uansett. Om helsevesenet var i krise eller ikke. Ja, men det må du ikke tvile på. Dette må dere gjøre uansett, altså hele gjengen her. Thomas, du kan få siste ordet i debatten. Ja, ikke sant? Men det er jo egentlig det du sier, at dette er noe som kommer til å skje uansett. Så her handler det egentlig bare om hvilket tempo ønsker vi å gjennomføre dette i. Hvis vi tar tempo opp, så kommer vi til å spare, i alle fall som du sier, pasientene for liv og livskvalitet mye raskere. En ting vi da trenger er at vi trenger å investere i den tidlige diagnostikken. Det er en del av den infrastrukturen. Du får ikke noe persontilpasset medisin hvis ikke du får den diagnostikken som faktisk gir deg muligheten til å gi den behandlingen du trenger. Her har regjeringen vært tydelig i Hurdalsplattformen for at det er flere pasienter skal få en gentest tidligere i behandlingsforløpet. Kan starte der, gjerne i 2024. Og så synes jeg tar det siste ordet, siden jeg er sånn enevoldig møteleder. Jeg synes det var fantastisk å høre, Vassvik, at du så det med næringspotensialet. Så den tanken må du også ha med deg. Tusen takk til dere.